Før jeg reiste ned til Somalia, så var jeg usikker på hvilke inntrykk jeg kom til å møte. Jeg var usikker på hvilke følelser jeg kom til å sitte igjen med. Og nå, når oppholdet nærmer seg på slutten, så står det helt klart for meg at dette her, dette er en reise som handler om én ting, om hvem jeg har lyst til å være. Om jeg har lyst til å være en som snur ryggen til dette, og ikke bidrar til hjelp. Eller om jeg har lyst til å være en av de som ved å ha muligheten, bidrar. Det er det det enkelte, det er det det dreier seg om. Hvem er det vi har lyst til å være i Vesten? Alle sammen kan hjelpe én. Og hvis alle sammen hjelper én, så hjelper vi utrolig mange. Hvem har du lyst til å være? Det er det det dreier seg om. Og når jeg ser rundt meg, så ser i mine øyne, så ser jeg slum. Men ingen her klager over hvordan de bor. Ingen her sier til meg at jeg trenger et nytt hus eller et nytt. Her spør de om helt basic ting som det hadde vært veldig ålreit å ha tilgang til legehjelp når vi trenger det. Det hadde vært veldig ålreit å ha hatt litt grann vann. De her menneskene, de er fantastiske mennesker. Alt de spør om er mulighet til å overleve. De ber ikke om noe mer. Oi. Jeg tror ikke jeg vil Jeg kjenner ingen vestlige som på spørsmål om hva er det du mangler, ville svart bare det. Levd sånn som det er. Jeg tror de fleste ville tenkt at jeg trenger et nytt hus, jeg trenger en ny bil, jeg har ingen TV, internettet er litt treigt, for jeg har ikke fått fiber. Her spør de om at det var veldig ålreit at de kan vite at hvis ungen min faller og får et skrubbsår som blir infisert, så hadde det vært veldig ålreit om en lege kunne se på det og gi medisin.